Vi skal nå se på addisjon av vektorer på koordinatform. Og nå har jo vi lært at alle vektorer kan jo skrives på koordinatform på følgende måte. Vi hadde firkantparentes, så hadde vi en x-verdi, og så hadde vi en y-verdi. Og koordinatform, det var rett og slett vektorsummen av enhetsvektorer. Så her hadde vi da x ganget med enhetsvektor i x-retning, pluss y ganget med enhetsvektor i y-retning. Og en enhetsvektor var jo en vektor som var én lang og pekte langs aksen, i dette tilfellet x-aksen, og for y-enhetsvektoren i y-retning peker da parallelt med y-aksen. Hvis vi nå skal addere to vektorer, så kan jo vi gjøre dette grafisk allerede. Så hvis vi har for eksempel en vektor P, som ja, vi kan la den være 2,1 slik. Det vil jo da være en vektor som er 2 bortover langs x-aksen og 1 opp langs y-aksen. Så det vil være en vektor som ser slik ut. Dette her vil være da P. Vektor. Tilsvarende kan vi lage en Q-vektor. Kan vi la den være 1, 1, slik. Da vil Q-vektor være en vektor som er 1 bort langs y-aksen og 1 opp. 1 bort langs x-aksen og 1 opp langs y-aksen. Så dette her vil da være Q-vektor, slik. Når vi adderte vektorer grafisk, så gjorde vi jo det ved å ta den ene vektoren, for eksempel der, P-vektor, sånn, og den vi skulle addere med, plasserte vi da slik at den begynte der hvor den første vektoren slutta, og så tegner man da den, så da går den en bort og en opp i forhold til der hvor P slutter. Så da er jo dette vår Q-vektor. Vektorsummen da av P og Q-vektor, det er jo vektoren som går fra der hvor P begynner til der hvor Q ender slutter. Lik. Så denne vektoren her sånn, den vil da være p-vektor pluss q-vektor. Og den ser vi går 1, 2, 3 bort og 1, 2 opp. Hvis vi skulle skrive den på koordinatform, så er den 3,2. Så det er p-vektor pluss q-vektor, hvis vi skulle løse det grafisk. La oss nå se om vi kan løse dette litt mer matematisk. Og vi er jo interessert i å finne ut hva p-vektor pluss q-vektor er. Og da ser vi at 3, det får vi hvis vi legger sammen x-verdiene når vi har skrevet vektoren på koordinatform. Så vår vektor, p pluss q-vektor, som da var 3, 2, da ser vi at det 3-tallet, det får vi hvis vi legger sammen 2 og 1 i vektoren vi adderer sammen. Tilsvarende, y-verdien 2, den får vi hvis vi legger sammen y-verdiene i p-vektor med y-verdien i q-vektor. Da får vi 2. Da ser vi at det stemmer jo godt grafisk. Så når vi skal addere vektorer på koordinatform, så tar vi rett og slett og skal vi se, hvis vi da har vektor 1,
med sin x1 og sin y1 verdi, og vi skal legge sammen med en annen vektor på koordinatform, vektor 2 med sin x2 og sin y2 verdi. Ja, da vil resultatet være en ny vektor hvor x-komponenten vil være x1 pluss x2, og y-komponenten vil være y1 og y2, altså begge y-komponentene fra hver av vektorene. Så dette her er altså summen av to vektorer på koordinatform.